Stavanger, the most beautiful city in Norge. Stavanger får en liten smak av sommer, med sol og oppholdsvær. Dessverre ikke så noe særlig varmt da. Best blir det i morgen med 19 grader som maks. Det hadde jo vært kjekt å komme litt over 20 da. Men ikke i denne omgang. Og så kom regnet etterpå. Så det er ikke sommer i Stavanger ennå. Nytt disse to dagene i alle fall. Siden i Spania har varmebølgen forsvunnet totalt. Det har faktisk begynt å bli litt kjølig. Hadde vært veldig greit å ha litt mer jevn fordeling av temperaturene. Ha en riktig, riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.